sammen. Jeg og du og vi to, seilt i en tresko, ut på eventyr. Mange rare folk og dyr kan man treffe der. Hei Lars. Hei Stian. Jeg har en utfordring til oss, ja. En utfordring? I The Lost City så kan vi få en farget diamant. Ok. Men vi må fullføre brettet. Jeg må fullføre brettet uten å dø. Okay. Break every box without dying to earn a special gem. Jeg vet, kjære hint. I know! Okay. Dette okay. kommer til å irritere meg gjennom hele greia, at jeg får hint om ting jeg allerede vet om. Hva er en farget diamant? Det er den som åpner opp til andre stier. Er det som en vanlig diamant, bare at man ligger bakerst i esken? Nei. Men det er den som gjør at du må backtracke og sånn. Ah. Er det en som en vanlig diamant, bare at den ender opp med alltid få supporting roles i filmer? Kanskje. Ja vel. Altså, har den svarte diamanten en veldig god kultur som hele tiden blir stjert og appropriert av de hvite diamantene til å bruke for deg selv? Ja, det er veldig, veldig undertrykte greier, altså. Det er ikke greit, Lars. Det er ikke greit at andre skal ha det dårlig på din bekostning. Og så må denne diamanten, Rosa Pantheren, nekta sitte bakerst i esken for å få starta. Du må alltid sitte bakerst i bilen fordi du er litt mindre verdt enn alle andre. Det er vanskelig å være en svart diamant, altså. Ja. The Black Diamond. Jeg tror ikke jeg fikk den diamanten. Ja, ja, folkens, da... Jeg kan ta det offscreen hvis dere vil. Men hovedmålet er å... Ok. Nei, fuck it. Du skal ha den svarte diamanten. Grønn. Og den er bare farget, den er ikke svart, den er farget. Grønn, ja, farget. Se, jeg gikk ut fra farget til det svart. Nå har vi snakket om to forskjellige ting i ett minutt, eller noe sånt, så... Den er grønn, altså! Ja. Hvordan er det å være en grønn diamant? Grønn diamant, det er jo en... emerald, hva heter det på norsk, da? Ja, smaragd. Smaragd! Faen, for et navn! Ja. Fikk du det fra? Som smigma, bare mer verdifullt. Hadde jeg skjønt vitsen din i sted? A special gem! Ja, men i helvete da! Det gjør vi ikke noe fra starten av. Jeg klarte det. It begins! Ja, it begins. Clues. Men hva er det du skal ha der, egentlig? Kasser! Oh my god, vi har dødd tre ganger for kasser! Ja. Ok. Fair enough. For det er de du får diamanten for. Ok, ok. Seriøst. Vi kan ikke drive og kødde rundt en hel episode på den måten der. Det er ikke greit. Det er ikke greit å oppføre seg sånn. Ok, det her er ikke jeg Stians svakhet. Hoppe diagonalt. Bare fortsett, bant på den til den sprekker. Nei, den sprekker ikke. Den sprekker ikke? Nei. Men det kan være som en røyker som skal slutte, men som likevel har jernvilje. Den sprekker ikke! Det er sånn, jeg har prøvd å sprekke flere måneder, jeg får det ikke til. Hvordan er dere klarer den? Vet du hva, jeg ser en person som slutter å røyke til å tenke akkurat det samme som jeg tenker når jeg ser en feit tysker som er ute og går. Mm-hmm. Når sprekker den? Bare se på det! Du tar en sånn liten bit av brattbort, og sånn der... Åh, godt nøgn! Og det var mye luft i magen hans! Oh my god... Oh, vi kommer... Nei! Åh... Not embryo... Sorry, Frankenfurter, vi kommer tilbake til deg. Oh my god... What?
Oj, telefonen min lager lyd. Åh, jeg får en, en telefon. Denne må jeg faktisk ta. Skal vi kutte? Nei da. Nei, ok. Hei, jeg sitter og filmer nå. Hva skjer? Det litt kort varsel. Oj ja, nei, jeg sitter og filmer, skjønner du, så da har jeg ikke tid til I dag. Det skjønner jeg godt, jeg tenkte på deg også når jeg så det. Men... Det kan du gjøre. Kos deg. Ja, det bra. Fort og gærlig. Fort og gærlig. Worst to live by. Men tilbake til virkeligheten. Ja! Ja. Jeg får da ikke diamanten, men det... Påstår du at telefonsamtalen min med en ekte jente ikke var I virkeligheten? Nei, men... Tilbake til denne virkeligheten. Wow, wow, ukonsentrert. Jeg liker men, yes, underbitt på denne fyren der. Hæ? Denne fyren der en stort underbitt. Ja, ja, underbitt. Der han igjen. Å ja, det der, der ja. Gammel, du I gamle ruiner av noen stammefolk som sikkert bodde der for mange år siden. Sør-amerikansk, om jeg ikke tar feil. Australia. Det det jeg ser på meg at vi holder oss til I sånn type områder. Jeg vet ikke om aboriginer noen gang konstruerte ruiner på samme grad som de gjorde. Ja, men dette et spill. Dette ikke virkeligheten. Men uansett... Hva? Uansett! Er ikke dette spillet basert... Uansett! Er ikke dette spillet... Uansett! Er ikke dette spillet basert på virkelige... Uansett! På virkelige hendelser! Uansett! Hva? Uansett, Lars. Du må slutte å snakke mens jeg avbryter! Du må holde kjeft når jeg snakker! Ok, ok. For det å... Nå får vi ikke grønn diamant, og det din skyld! Det min skyld? Ja! Hvordan det min skyld? Du fikk telefon! Hvorfor faller jeg? Tyngdekraften antageligvis. Skyld på Newton, det det jeg gjør. Curse you, Newton! Dette brettet her ikke så jævla vanskelig, og at jeg skal døve på sånne teite måter som jeg gjorde I sted, som gjør at jeg ikke får den grønne diamanten, veldig frustrerende. Men... Vi skal da, vi går da ikke for en completionist run, tror jeg. Herregud, det her jo... Jeez, hvordan klarer du dette? Jeg god. Veldig godt svar. Oh my god. Hallo, ja. Nei, det gikk ikke så bra. Veldig bra dødsanimasjoner I spillet her da, som forresten... Du tok en tysker. Ja. Borte. Eller kunne jeg bare svelgt en pille, men det jo... Det er veldig sant. Men tydeligvis så finner ingen deg på grunn av det heller, så... Mm. Hva tenker du på da? Hitler tok jo en pille, vet du. Det sant. Det ingen som vant den. Så det jo blitt konspirasjoner om dette da. Har han søkt ly I... Sør-Amerika med de andre nazistene og levd sine siste dager der og... Ja, ikke sant? Ja. Fun fact, jeg har hørt fun potential fact ja. At de like til Hitler ble funnet av russerne, ikke sant? Mm-hmm. Opprent og jævlig og de friga noen biter av det like til undersøkelse nå veldig nylig og ja. Det viste seg at de det genetiske materialet da faktisk bare fra en kvinne okay. Og ikke en mann Så da jo, Hitler I livet og de han faker sin egen død? Det russerne som bare nekta å gi fra seg like til Hitler og ga et annet lik? Var det kanskje biter fra Eva de fant I stedet? Braun, altså ikke hun... Ja, det Gudsdatter. Eva Gudsdatter. Ja, jeg har ikke noe annet etter ham! Hva heter hun liksom? Eller det sånn som med Madonna? Wow! What the fuck? Jeg liker karakterdesignet på skapninger og sånn her. Ja, jeg også. Det ikke helt så bra til... Vi liker alt som heter design! Ok, skjert deg, Stian. Skjert deg, fokus. Fokus, det her jo et kjempelett spill, Stian. Yep. You can do it. Hva skjer hvis vi treffer deg mens du spinner? Det skal være noe... Ok, forte seg litt da.
Hva skjer hvis de treffer meg mens jeg spinner? Mens du spinner. Ingenting. Hvis du bare står der, så spinner de den hoppet på deg. Takk for at du lot meg teste det. Men med våre fem... Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg trykket sent. Okay. Siden du er så på'n på twist der, så... Aha! Men so what? Han døde uansett. Men you stood your ground. Mhm. Altså, han døde uansett. Det kan du si om hvem som helst. Det er sånn... Ja, kameraten min, Tole, for han klatrer opp på Mount Everest en gang. Altså, han kommer til å dø en dag uansett. Føler jeg sånn der... Her er det litt... Fallback. Skal vi se... Dø. Ja. Oh my god, dette er en stri strekning. Dette er ikke det verste. Så jeg skjønner ikke hva vi klager på. Altså, jeg har ikke sett det verre, så jeg klager jo som bare det. Der, sånn. Her har vi også en slags merkelig path. Hvorfor kaller jeg det det? Jeg vet ikke. Fordi jeg finner ikke det norske ordet på det. Mønster. Patterns. Mønster. Takk. Mønster. Ok. Da er min dictionary fylt opp. Han må vi hoppe på. Suck my dictionary. Suck my big fat dictionary, bro. Okay. It's about to get real. Hva? Er du nervøs, Lars? Nei, nei. Nei, jeg ser at du har det... Du har nerver av stål. Ja. Av rustet stål. Rustet stål. Oi, shit. Ja, det er denne her, ja. Oh my god. Wumpa, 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 wumpa. Vi prøver igjen. Vi gir oss ikke. Selvfølgelig gir vi oss ikke. Et av mine favorittsitater er vel, det er håpløst, og vi gir oss ikke. Det er mulig det er litt annerledes enn det, men det er virkelig det vi går ut på. I have an approximate knowledge of many things. Ok, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, et eller annet, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, ok, nå. Ikke min stellinga! At jeg sitter med høytaler og alt mulig, og bare teller og... Ja, ok. Det høres sikkert kjempekult ut. Ikke få panikk, Stian! Ikke få panikk! Det hørtes faktisk jævlig proft ut fra min del, altså. Ja, ja. Hey, baby! Goddammit! Faen, ta deg, Cortex! If I wanted this, I'd go back to dating! I do all the work. Vet hvorfor jeg egentlig bryr meg om å ta alle kassene? Det er vel instinkt og gammel mønsteropplegg og sånn. Damn, de der faller fort, eller? Fordi jeg får ikke diamanten uansett, egentlig. Men, ja, ja. La oss late som, da. Det er... Å, herregud. Damn. Han tåler ikke mye av den krasjeren. Neida. Faktisk ingenting. Ingen verdens ting. What a pussy. What a big fat pussy you are. Apropos. Ser du? Noen av dem må du hoppe på. Jeg har lyst til å starte en ny tradisjon der folk slutter å bruke ordet pussy. For å utdanne at folk er svake og pinglete. Eller å bruke det i negativ forstand egentlig i det hele tatt. Ja, egentlig. Okay. Min erfaring med det er jo nesten utelukkende positiv. Mm. Ok, det vi gjør da, det er å vente på han. Han kommer tilbake, og så hopper vi på han. Sånn. Ok. Ja, det her er litt bittersøtt, det skal jeg innrømme. For jeg har nå giddig å samle inn alle kassene. For ingenting. Så... Her har vi den. Vi kunne hatt en diamant, og det gjorde vi ikke. Just because you work hard, it doesn't mean you win. Oh. Nearly perfect! But you died! Se så sur han er! Men... jeg tar den gjerne offscreen hvis folk vil det. Fordi... Eller en spesial. Ja, ja. Making up for all the mistakes special. Yeah! Yeah. Ja, ja. Man, I look good. Okay. Yeah! Det er så varmt i stua di, Lars. Ja. Det er sånn. Altså, kanskje jeg skulle skrudde ovnene siden jeg er midt på sommeren. Men hei, jeg har kjøpt disse fancy ovnene, skal jeg ikke bruke dem også? Åja. Jeg har brukt så mye penger på det, men jeg har ikke råd til at jeg kan bruke dem. Men når jeg ser på klokka her, så ja. Har vi brukt
En episode på ett brett. Nå ser du hvordan ting hvordan ting utvikler seg her, så dette ser ikke bedre ut. Neste episode, Temple Ruins. Oh my god, den har jeg hørt om. Bare fæle ting. Hvordan skal dette gå videre? Der ja. Så takk for at du så på. Subscribe, lik videoen og alt det der. Like, comment, subscribe, share the video. Ja. Del den nå. Ja. Og sett pris på foreldrene dine mens du har dem.